Satan, jeg må begynne å uploade mer. Hallo der, og velkommen tilbake til TV-sentralen. Akkurat nå skal vi prøve en sånn lysgreie. Jeg vet ikke helt om det fungerer, eller om det blir for mye skygge. I dag skal vi snakke om en ting som jeg har litt lyst til å snakke om, fordi at jeg har lyst til å bare dele det ut, og så slipper jeg å ha som denne store hemmeligheten, anime. Jeg er ikke særlig glad i anime. Jeg hater det, faktisk. Anime er noe jeg egentlig aldri har vært interessert i. Jeg synes det er drit, og jeg skal i denne videoen forklare hvorfor jeg synes det er drit, og hva som gjorde at jeg forsto at dette her var drit. Jeg merker jeg kommer til å bli sterkt hatet for denne videoen her, men det er bare å kjøre inn på det. Ja, by the way, jeg har Tarantino her i bakgrunnen, og bare si hvis dere ikke vil ha han. Det første, og som jeg synes egentlig er ganske obvious, og det viktigste i anime som jeg hater, er da den kjedelige virtuelle stilen. Eller selve stilen er ikke kjedelig, men det er måten stilen blir animert, som jeg synes er helt forferdelig. Den blir animert på en stygg og sånn der ekkel måte, som jeg synes er litt sånn stygt og litt teit, og det ser bare dårlig ut. Det at karakteren beveger seg sånn, er ikke helt kult. Det ser litt ut som de legger egentlig når de beveger seg. Animeøynene og den der munnen, jeg synes ikke helt det ser særlig fint ut. Bare måten de er animert på, det ser ut som de bare har puttet masse bilder inn på Adobe Premiere Pro, og så har de bare kuttet det ned, og så ser det liksom litt sånn stop-motion-aktig ut. Det andre, som jeg egentlig ikke har så sykt stor problem med, men jeg synes det er litt irriterende, og det er da den japanske språket. Ja, jeg vet det finnes anime som er på norsk og engelsk, men de beste anime-typene er bare på japansk. Og jeg har sett mange filmer i forskjellige språk. Jeg har sett filmer og serier som er på spansk. Jeg har sett filmer og serier som er på fransk. Og jeg har sett en film på tysk. Og selvfølgelig alle de tusen andre amerikanske filmene. Men når det er så, jeg vet ikke, det er et eller annet japansk som gjør at jeg bare ikke liker det. Jeg synes ikke språket er så særlig fint. Jeg heter egentlig ikke på anime, jeg heter egentlig mest på manga, holdt på å si. Manga animea er også en spesiell plot som jeg ikke synes er helt kult. Det er mye som hører sykt bra ut på papiret, men når du først ser det, så synes jeg ikke de leverer det bra. Og det er en spesiell grunn til at jeg tok One Punch Man der, for jeg hadde lyst til å se One Punch Man. Jeg fikk anbefalt opp til flere folk at jeg burde begynne å se One Punch Man, og at det burde være den første animeen jeg ser. Jeg så kanskje 20 minutter av første episode før jeg gikk i gang her. For jeg synes det var så dårlig. Og ja, jeg vet at første inntrykket egentlig ikke er så særlig viktig, og at du burde se i hvert fall to episoder før du kan dømme. Men jeg synes bare ikke det var så særlig bra animert språkbruket og historien. Men jeg har litt lyst til å utfordre meg selv. Jeg har lyst til å se hele første sesong. Jeg tror det er bare en sesong. Jeg har lyst til å se hele første sesong av One Punch Man. Og så, hvis jeg er heldig, så kommer det noen slags anmeldelser da, der jeg sier hva jeg syns om serien, og hva jeg egentlig syns om anime-stilen etter jeg har sett hele serien. Og Gud vet, kanskje jeg syns anime-stilen er bra etter jeg har sett hele One Punch Man, eller hvem vet. I hvert fall, jeg utfordrer meg selv. Jeg skal se One Punch Man. Det er egentlig bare meg som skulle hate å snakke litt om anime, og hvorfor jeg ikke har sett noe anime, og hvorfor jeg ikke helt liker anime. Tusen takk for at du så på denne videoen. Gi gjerne en tommel opp hvis du likte den, og vi ses en annen dag. Hello!